Hei alle sammen. Det en veldig fin dag her I dag. Sola skinner, og det varmt ute. Hvordan været der du det kaldt, eller regner det? Det varmt, og sola skinner? Det lunsjtid her nå, og jeg sulten, så jeg skal lage meg litt lunsj. Jeg vet ikke hva jeg skal spise ennå, men jeg finner nok ut av det. Hva liker du å spise til lunsj? Jeg håper du har en fin dag hvor enn du befinner deg I verden. Du får ha det bra så lenge, og vi ses senere. Ha det bra for nå.